forrige video så, vi at enhetssirkelen gir oss en ny definisjon på sinus og kosinus, og definerer sinus og kosinus for vinkler over 90 grader. Nå skal vi regne ut to viktige eksempler, nemlig sinus og kosinus for 30 og 45 grader. Vi skal se at ved hjelp av enhetssirkelen så kan vi bruke disse utregningene til å finne sinus og kosinus for flere andre vinkler. Vi skal rett og slett bruke enhetssirkelen for å etablere en viss intuisjon på hvordan sinus og kosinus utvikler seg ettersom vi endrer vinkelen vi tar sinus og kosinus av. Så la oss nå først starte med den ene viktige vinkelen, nemlig 45 grader. 45 grader, den er lett å finne, da det er halvparten av 90 grader. Og hvis vi ser på enhetssirkelen her, så ser vi at dette herfra til hit er 90 grader, så 90 grader er en fjerdedel av sirkelen. Det betyr at herfra til hit er 45 grader. Det er halvparten av fjerdedelen. Så nå skal vi altså ved hjelp av enhetssirkelen finne kosinus og sinus til den vinkelen. Hvordan gjør vi det? Nå vil jeg gi deg litt tenketid. Paus gjerne videoen og prøv å finne ut dette her på egen hånd. Og så regner vi det ut sammen om et øyeblikk. Da har du fått tenkt deg litt om, så nå skal jeg vise hvordan vi finner sinus og kosinus til 45 grader. Så vi skal altså finne den lengden her, og den lengden her. Så den lengden her er kosinus, og den lengden her er sinus. Og nå kan vi legge merke til at den vinkelen her også er 45 grader. Vi har delt opp denne fjerdedelen her i to deler for å finne 45 grader. Så vi har altså delt 90 grader på to. Vi har to like deler som begge er 45 grader. Så den vinkelen her er også 45 grader. Og den vinkelen er 45 grader. Og når vi har lagt merke til det, så er det på grunn av symmetrien helt tydelig at x- og y-koordinatene er like store. Så vi kan skrive at x er lik y. Sant? For om vi starter langs x-aksen, og så går vi 45 grader oppover, så havner vi like langt ned langs x-aksen som vi ville gjort dersom vi hadde startet langs y-aksen og gått 45 grader nedover. Så derfor så er x og y like store. Og x-koordinaten er jo nå kosinus, og y-koordinaten er nå sinus. Så derfor så kan vi skrive at vi har at kosinus teta er lik sinus teta. Og her kan vi nå se at vi får inn en radiusen blir hypotenusen til en rettvinklet trekant med hypotenus 1. Så derfor så har vi at Pythagoras setning gjelder. Og Pythagoras setning er altså at a i a'en pluss b i a'en er lik c i a'en. Altså at lengden av denne kateten i a'en pluss denne kateten i a'en er lik lengden av hypotenusen i a'en. Og hypotenusen her er da 1, nemlig radiusen til sirkelen. Og radiusen til enhetssirkelen er 1. Og derfor så får vi at 1 i a'en er lik x i a'en pluss y i a'en. Og det er altså lik 1 i a'en er lik sinus i a'en teta, fordi sinus teta er y, pluss kosinus i a'en teta, fordi kosinus er lik x. Og vi vet jo da fra før at kosinus er lik sinus, så da kan vi like gjerne putte inn sinus for kosinus her. Da får vi at 1 i a'en er lik sinus i a'en teta pluss sinus i a'en teta. Det er altså 1 i a'en er lik 1, så vi får 1 er lik 2 sinus i a'en teta. Da kan vi bare flytte to tallet på andre siden av er lik tegnet, så vi deler begge siden av er lik med 2. Da får vi 1 halv er lik sinus i a'en teta. Vi får dermed at sinus teta er lik kvadratroten av en halv, som er lik 1 delt på kvadratroten av 2, som er lik kosinus teta. Og teta her er jo nå 45 grader, så vi har altså at sinus til 45 grader er lik kosinus til 45 grader, som er lik 1 delt på kvadratroten av 2. Hva nå med sinus og kosinus til 135 grader? Klarer du å se hva det blir? Nå kan vi nemlig bruke det at vi vet sinus og kosinus for 45 grader til å utlede hva sinus og kosinus til 135 grader er. For det er jo akkurat den samme situasjonen.
bare at vi nå befinner oss på andre siden av origo. Så i stedet for at vi startet på 0 og gikk 45 grader oppover, så kan vi nå tenke oss at vi startet på 180 grader, og så gikk vi 45 grader tilbake. Da ville vi være på 135 grader. Så hvis vi ser på dette punktet, så er y-koordinaten akkurat den samme som for punktet her, som er altså skjæringspunktet til, mellom vinkelbeinet og enestekeren for 45 grader. Det betyr at y, altså sinus til 135 grader, er lik sinus til 45 grader, altså en del på kvadratrot av 2. Og her for cosinus så ser vi at dette er akkurat den samme x-koordinaten som den her, bare at den er negativ. Så vi har altså at cosinus til 135 grader er lik den negative av cosinus til 45 grader, altså minus 1 del på kvadratrota av 2. Vi kan bruke den samme metoden for å finne sinus og cosinus til 225 grader. Ser du hva det blir? Jo, da får vi at både sinus og cosinus er lik minus 1 del på kvadratrot av 2. Og da befinner vi oss her i denne kvadranten av det kartesiske koordinatsystemet. Og til sist så kan vi se at for vinkelen 315 grader, så har vi at sinus er lik negativ 1 del på kvadratrot av 2, og cosinus er lik positiv 1 del på kvadraten av 2. Det siste eksempelet jeg ønsker å vise er hvordan vi finner sinus og cosinus til 30 grader. 30 grader det er også en sånn vinkel som er lett å finne, og som derfor er nyttig å kunne finne sinus og cosinusen til. 30 grader det er en tredjedel av 90 grader, det er altså en tredjedel av en fjerdedels sirkel. Så vi kan derfor dele opp denne fjerdedelen her i tre deler. Da har vi at dette her er 30 grader. Nå vil jeg på nytt gi deg litt betenkningstid. Hvordan vil du gå frem for å finne sinus og cosinus til 30 grader? Da har du fått tenkt deg litt om, så la oss nå regne det ut. Hvis vi ser på tegningen her, så finner vi ikke noe umiddelbar sammenheng mellom x- og y-koordinaten vår. Vi kan se at sinus til 30 grader er det samme som cosinus til 60 grader på grunn av symmetrien, men det hjelper oss egentlig ikke all den tid vi ikke kan se noen pen sammenheng mellom x- og y-koordinaten. For å komme videre så trenger vi nå å se at denne lettvinklede trekanten her, den utgjør halvparten av en likesidet trekant. Siden denne vinkelen her er 90 grader, og summen av alle vinklene i en trekant er 180 grader, så er denne vinkelen her 90 grader minus 30 grader, den er altså 60 grader. Hvis vi tar denne trekanten og speiler den om x-aksen, så vil vi ha en likesidet trekant, der alle vinklene er 60 grader. Så da vil den være 60 grader, 60 grader, og her får vi 30 pluss 30, som er lik 60 grader. En likesidig trekant er fullt symmetrisk, så sidekantene her er nå alle like lange. Og vi vet jo at både den og den sidekanten er lik 1, altså radiusen til enhetssirkelen, og dermed så vet vi også at denne sidekanten her er lik 1. Og denne lengden, altså y-koordinaten vår, er lik halvparten av den sidekanten, og det er altså lik en halv. Og når vi vet det, så kan vi putte det inn i Pythagoras setning for å finne cosinus. Så vi har altså at 1 i annen, det er da altså like cosinus i annen, pluss sinus i annen. Og vi har altså nå at sinus til 30 grader er lik en halv. Så derfor skal vi fylle inn en halv for sinus i dette regnestykket. Og la oss nå bare først flytte sinus over på andre siden, så vi skriver altså at 1 i annen minus sinus i annen er lik cosinus i annen. Da setter vi cosinus til venstre, så får vi at cosinus i annen er lik 1 minus en halv i annen. Da fyller vi inn en halv for sinus. Videre får vi da at cosinus i annen er lik 1 minus 1 del på 4. 1 er lik en hel av hva som helst. Så derfor kan vi skrive cosinus i annen er lik 4 delt på 4 minus 1 delt på 4. Vi får dermed at cosinus i annen er lik 3 delt på 4, og ender opp med at cosinus er lik kvadratroten av 3 delt på 4, som er lik kvadratroten av 3 delt på 2. Vi har dermed at sinus 30 grader er lik en halv, mens cosinus til 30 grader er lik kvadratroten av 3 delt på 2. Du kan nå bruke symmetrien i enhetssirkelen for å finne sinus og cosinus til 60 grader. Ser du hva det blir?
Jo, det kan vi se at blir akkurat det samme, bare motsatt. Så vi har at sinus til 60 grader blir lik det samme som cosinus var for 30 grader, og cosinus til 60 grader blir det samme som sinus var for 30 grader. Vi går liksom like langt ned langs y-aksen som vi gikk opp ned langs x-aksen på 30 grader. Hva med sinus til 150 grader? Kan du se hva det blir? Der kan vi se at 150 grader er 180 grader minus 30 grader. Det er altså det samme som for 30 grader, bare på den andre siden av enhetssirkelen. Vi får at sinus igjen er lik pluss en halv, mens cosinus denne gangen er lik minus kvadratrot av 3 delt på 2. Det er veldig nyttig å kunne regne ut sinus og cosinus til vinklene som vi har gjort nå. Om du vet hvordan du regner ut sinus og cosinus til 30 og 45 grader, så kan du navigere rundt på enhetssirkelen for å finne alle disse vinklene her. Utregningene vi har gått gjennom er altså veldig, veldig nyttige. I tillegg til disse vinklene så kan vi bare ved å se på enhetssirkelen vite sinus og cosinus til 0, 90, 180 og 270 grader. I denne videoen her så har vi brukt enhetssirkelen til å regne ut sinus og cosinus for noen viktige vinkler, 45 og 30 grader. Vi har sett at vi ved hjelp av enhetssirkelen kan bruke disse til å utlede sinus og cosinus for et større antall vinkler. Dette var introduksjonsserien til enhetssirkelen. Videre så kan man gå til videoen om radianer. Der skal vi bruke enhetssirkelen til å definere og beskrive vinkelmålet radianer. Vi ses!